Hvem, hva føler du nå? Det er fortsatt lite mat. Ikke noe annet. Fortsatt lite mat. Hva det er? Her borte går det for seg. Eli, Geir spiser fisk. Det er recorded. Rege, tror du du sendte over det? Nei. Her er det fortsatt monkfish. Her er det mye matprat. Ja, og her er torsk. Matprat? Ja.